Vi har kommet på side 89, men som en del av kapitlet 3.3, kombinatoriske sannsynligheter. Og vi så på urnemodellen. Og urnemodellen den, kan brukes i en del situasjoner når vi har en tellesituasjon. Og da er formelen som den her baserer seg på, kapittel 3.3, kombinatoriske sannsynligheter, side 86. Så når vi har en tellesituasjon som da kan beskrives av urnemodellen, og ofte det som er karakteristisk for urnemodellen er det at det er uniform sannsynlighetsfordeling, altså sannsynligheten for å trekke en gitt kule er den samme for alle kulene i urna. Altså det er uavhengighet mellom kulene. Å trekke en bestemt kule i urna er like sannsynlig som å trekke hvilket som helst annet. Og når det er situasjonen, så kan vi bruke urnemodellen, og da er sammenhengen sannsynlighet. Sannsynligheten da, det er en sammenheng da mellom antall kombinasjoner vi kan trekke, det er en sannsynlighet, sammenheng da mellom antall sannsynligheten for en gitt begivenhet og antall kombinasjoner vi kan trekke. Så hvis vi har da en gitt sannsynlighet A som vi har definert, så er altså den gitt ved antall gunstige kombinasjoner for A delt på antall mulige. Og det er sammenhengen. Og vi så på et eksempel forrige gang. Eksempel på side 86. Og det eksempelet skal vi ikke gå gjennom en gang til, men vi skal gå gjennom det aller siste spørsmålet, for det gjorde vi ikke forrige gang. Bare for å komme inn i det igjen. Og der hadde vi følgende situasjon med pasienter. La oss se på situasjonen med 9 pasienter, hvorav 4 menn og 5 kvinner. Dersom vi skal trekke 3 tilfeldige pasienter, hva er sannsynligheten for? Og så gjør vi oppgave D, for det var den vi akkurat ikke rakk forrige gang. Hva er sannsynligheten for å trekke 1 kvinne og 2 menn? Det vil si, vi skal finne P av 1M, 2K. Det var motsatt, ja. Helt rett, 1K og 2M. Og vi har erkjent at dette her er en tellesituasjon. Og da ser vi på oppgave D at vi kan se da på det er antall mulige måter å trekke en kvinne på gange. Her kommer uavhengigheten inn i bildet, for vi kan bare gange kombinasjonene. Gange antall måter å trekke 2 menn på delt på det totale antall måter å velge de pasientene vi ser på. Så det vi kan gjøre, vi har her, vi kan skrive opp da hva N er for noe. Det er jo hva er store N i vårt tilfelle. Hvis vi ser på oppgaveopplysningene. Og her ser du det viktige i oppgaven. Vi må ta det som står i oppgaven og konvertere det til matematisk form. Så vi må ta norsken opp i dette her og oversette det til matte. Og hva er store N her? Ja, for det er totalt 9 pasienter. Og hvor mange valg skal vi ha ut av de 9? Hvor mange tilfeldige pasienter skal vi velge? Riktig, så da blir lille s lik 3. Og så kan vi også skrive at vi har 4 menn. Vi har 4 menn, og vi har 5K.
Så hvis vi skal ta den første først, la oss si at vi skal ta den her, og velge denne. La oss ta den først. Så vi ser her. Denne, det tilsvarer den. Hvis det her har vært et litt større problem, at vi har hatt en kvinne, to mann, og så la oss si tre barn. Hvor mange faktorer har vi hatt her oppe i tellerne? Ja, det stemmer. Da har vi hatt en ekstra sånn. Hvis vi har hatt en ekstra kategori, for eksempel unga, så hadde vi fått også en ekstra faktor her oppe. Ok, så da tar vi kvinner. Hvor mange kvinner har vi totalt, så vi kan velge mellom? Jo, det rett. Det fem, ja. Det totalt. Det det totale antallet kvinner, for det ser vi her. Og hvor mange kvinner skal vi velge? Riktig, det en. Så vi kunne ha skrevet, da, men det blir litt sånn veldig mye notasjon. Vi kunne ha skrevet her, altså store N kvinner, det lik 5, og S kvinner er 1. For det alltid sånn at det NS som står her, right? Altså den kombinatoriske, altså biominalkoeffisienten. La oss kladde litt. Biominal KF. Så ser du det NS, og hva kan vi si om forholdet mellom N og S? Hvem er det som alltid er størst av disse her to? Nils eller Sigurd? Ja. Så man kan Sigurd og Nils være lik? Ja, de kan være lik. Ok. Så tar vi neste, den røde. Hva blir det? For da er det menn. Hvor mange menn har vi totalt? Fire. Fire, ja. Og hvor mange menn skal vi velge? Slik at det vi da har, da har vi en menn. Hvor mange menn har vi totalt? Og hvor mange menn skal vi velge? Så det blir Nils og Sigurd i dette tilfellet. Så skal vi dele på det totale bildet, og hva er det totale bildet? Det er jo bare Nils og Sigurd, og det er jo det her. Og det blir 9 over 3. Og nå kan vi sette det her inn i en kalkis. Og da har jeg lyst til at dere skal gjøre det for treningen sin del. Ta opp kalkisen, og jeg tror, for dere korrigerer meg da, jeg tror at den her er på formen N kombinatorikk R. Kan det stemme? Slik at de har litt annen notasjon på kalkisen, tror jeg. For den her da, det tilsvarer på en måte den. Og den her tilsvarer den. C står for hva for noe, tror dere? C står for combination. Dere har også en tilsvarende en som heter NP for pair. Og det står for permutations, men det skal ikke vi blande oss inn i akkurat nå i hvert fall. Hva får dere på den første? 5-1. Ja, den kan vi si med en gang faktisk. 5 ganger 4-2.
93 84 Så setter vi inn det her og får 0,357. To strek bak og to strek foran. Et spørsmål? Ok, da la oss ta et fond, et eksempel til som har med fond å gjøre, eksempel 6, og det står på side 91 i kompendiet. Side 91, la oss gå dit. Og det har med aksjefond å gjøre, og særlig dere som driver med økonomi og den slags. Og så kanskje blir aksjespekulanter når dere blir stor, så kan dette her være relevant. Du velger å investere i to av i alt fire ulike aksjefond. Det er ingen spesiell sammenheng mellom fondene, derfor velger du fondene tilfeldig. Så det er fire fond, og to velges tilfeldig. Hva er sannsynligheten for at du velger det beste fondet? Og hva er sannsynligheten for at du velger de to beste fondene? Det er det vi skal finne. Så la oss starte med å skrive opp det vi vet. Vi kan skrive opp her at vi har N lik 4, og vi har S lik 2. Det er en god start, for da vet vi hvor vi er hen, og vi vet hva slags størrelser vi kjenner. Og så har vi da oppgave A. Vi skal finne P av det beste fondet. Beste fond. Og som sagt da, det er, som vi har sett før, det antall gunstige. Gunstige delt på antall mulige. Og nå må vi komme til en erkjennelse da. Nemlig det som står nederst på side 91, at sannsynligheten for å trekke det beste fondet, det er det samme som å trekke et bestemt fond. For det de egentlig spør om her, hva er sannsynligheten for å trekke et bestemt fond? På en måte, uansett om det er det beste fondet, eller om det er, men det er i hvert fall ett bestemt fond. Uansett hvilket fond det er. Og for å prøve å finne ut det, jeg tror vi ser cirka hit. Så må vi prøve å først finne denne. Så la oss først finne den her. Finner først. Og så finner vi den andre etterpå. Så finner vi først antall gunstige. Antall kombinasjoner, det er altså en telleoppgave dette her. Og så finner vi den, og så finner vi antall muligheter til slutt, og så bare deler vi den ene på den andre, og så er vi i mål. Det er strategien. Ok. La oss se på det her. Romertall 1, antall gunstige. Antall gunstige. Jeg tror faktisk jeg har lyst til å tegne opp dette her, for da innser vi lettere hva som foregår. Om vi nå er på side 92, så tegner jeg opp for eksempel noe sånt. Vi har ett fond her, ett fond her, oi sånn, ett fond her. Og da skal vi prøve å telle hvor mange gunstige situasjoner vi har.
Så hvis vi ser på det, så ser vi at om vi har valgt disse to, så ikke det noen kombinasjon. For det ikke en del av gunstige. Men den og den, den og den, og den og den. Så hvis vi nummererer det som vi har gjort her da. Dette her en kombinasjon. Så da har vi gjort to valg, og der ett av dem det beste. Og så kan vi ta den og den. Det ett valg, og til slutt den og den som tredje. Det noen kombinasjoner vi har glemt? Nei. Når vi har fire fond og skal velge to av dem, og det vi ønsker å finne, det at blant de to valgene, så skal vi ha det beste fondet. Det det vi skal finne her, og da skal vi finne antall gunstige, antall kombinasjoner, antall måter å gjøre det på. Og svaret på det vet vi tre. Men vi skal prøve å gjøre det litt mer generelt, for i neste omgang så skal vi generalisere litt det her, så vi vil bruke litt formler på det. Og da vil jeg si her at antall gunstige, det lik. Og så det ett fond i det tilfellet her. Så da blir det N minus 1 og S minus 1. La oss se, det litt vanskelig å forstå hvorfor, men la oss bare se at det stemmer, og så prøve å forstå det litt etterpå. For noe N var hva for noe? 4, så det blir 4 minus 1, og S'en så det blir stemmer, det 2, 2 minus 1, og det det samme som 3 over 1, og det det samme som slik at, og da ser vi at det stemmer, bare med å sammenligne med figuren. Men du ser at når vi har ett fond her vi skal trekke ut, så antall kombinasjoner bestemt av Nils og Sigurd, men vi trekker fra det ene. Veldig godt spørsmål, det skal jeg repetere så alle hører det. Så hvis du har to gunstige, så må du trekke fram to, og det 100% rett. Og det skal vi gjøre på i neste deloppgave. For da vi går på oppgave B nå, så er de to beste. Så definitivt det svarer ja på det spørsmålet. Altså, hvis vi hadde hatt to røde, så må vi trekke fra to. Og det helt rett. For da skjønner vi at da det mindre kombinasjoner. Mindre muligheter. Så det helt riktig. Det skal vi gjøre i oppgave B. Men la oss fullføre oppgave Arne først. En strek bak og en strek foran. Så nå har vi funnet telleren. Men antall mulige. Da tar vi det her. Håper dere ser det. Antall mulige. Ja. Kan bare sette en lik der, og den jo faktisk ganske enkel da. Den ligger vel rett opp i dagen, gjør den ikke det? Det det totale bildet. Og det totale bildet Nils og Sigurd. Det altså Nils og Sigurd, som 4-2, og det 6. Legg merke til en ting. Jeg smeller ikke opp 6-2 med en gang. Jeg har det mellomregninga med Nils og Sigurd. Så prøv å ha det som en litt gode vana, også her. At jeg smeller ikke opp 3-1 med en gang. Jeg har to ekstra mellomregninger. For å illustrere hva jeg gjør. Og det første jeg gjør er faktisk ikke tall heller. Det er bare Nils og Sigurd. Og så trekker jeg fra den eneren. Fordi at jeg har det ene beste fondet som jeg er på jakt etter. For det som gunstig nå, at nå det bare fire fond og to valg, da har vi oversikten, for da det bare tre kombinasjoner, det skjønner vi. Når det her blir fryktelig mange fond, og fryktelig mange kombinasjoner,
Nå må vi bruke den formelen her. For da, den gjelder for generell Nils og generell Sigurd. Derfor er det lurt å ha de gode vanene også når det enkle små oppgaver. For greier vi de enkle små, så greier vi også de store vanskelige. Og da er det bare å sette inn. Nå ser dere svaret med en gang, gjør dere ikke det? Skal vi se, jeg prøver å viske ut her, faktisk. Og da kan vi sette inn. Stemmer. 3/6. Og skal gjøre det veldig oppstendelig, ja. 3 og 6, det samme som 2 ganger. Husker dere ta fra matta? 2 strek bak og 2 strek foran. Skal vi gjøre den oppgaven her en gang til, men med 2 fond? For det er akkurat samme oppgave, men nå har vi ikke bare en sånn, men vi har 2. Og da bruker vi den kommentaren som ble sagt fra en av de første radene her. Det er helt rett. La oss gjøre det i praksis. Oppgave B. Hva sannsynligheten for at du velger de 2 beste fondene? Oppgave P av 2 beste. Så hvis vi tegner, kanskje starter med en tegning her da. Og ser på da, oversikten, for det kan være veldig pedagogisk å se på 2. Er dette en mulig kombinasjon? Er dette en mulig? Ja, ja, nei. Dette? Er det flere? Nei. Det er bare en kombinasjon. Så antall beste er fortsatt antall gunstige delt på antall mulige. Så gjør vi romertall 1. Antall gunstige. Hva blir det nå jeg kan diktere med? Det 2 fond her vi skal se, og vi har totalt Nils og Sigurd. Så la oss prøve å se om det stemmer. Nils er 4 minus 2. 2 minus 2. Og det er 2-0. Og det trenger vi ikke å bruke kalkis på en gang. Jeg husker det i hodet. Husker dere det i hodet, eller tjuvkikker dere ned på notatene? En strek foran og en strek bak. Det stemmer det. Det er bare en kombinasjon. Men hvis vi hadde hatt, nå skal jeg spørre et spørsmål, hvis vi hadde hatt 3, hva hadde det blitt da da? Hva hadde det blitt da her, hvis vi skulle velge en 3? Da hadde det vært -3. Men gir det mening det da, hvis vi skal velge en 3 beste fonder? Og vi bare skal gjøre 2 valg, for da får vi jo 2, hvis det hadde blitt det da, så har vi fått 2 minus 3, som er -1. Går ikke an å velge 3 gode fond hvis du bare skal gjøre 2 valg. Så jeg ser det gir ikke mening å ha negative tall i binomialkoeffisienten. Det gir ikke mening å ha negative tall i binomialkoeffisienten. Hvis du ikke får det, så er det noe som er fundamentalt galt. Ja, hva kalkisen sier da, hvis du puncher inn minus? Ma-error. Den får error, ja. Så det er et godt tegn. Da skjønner jeg at hvis du setter inn noe negativt inne i binomialkoeffisienten, så får du error på kalkisen. Da er det noe som er fundamentalt galt. Av typen
Gitt at du har to valg, da er det helt umulig å trekke de tre beste fondene. Det trenger ikke å begrunne noe mer. Ok, og antall mulig er jo fortsatt det samme som før. Skal vi gidde å skrive det opp en gang til? Vi kan gjøre det forsiktig da. Vi skriver sånn. N minus 2, S minus 2, N, S. Satt vi inn det og får 2, 0, 4, 2. Og hva blir det? To strek foran og to strek bak. Og det her er lik 0,167%. %16,7%. Spørsmål? Er det noen som har begynt på øving 2? Ja, nei, det kommer faktisk øving 3, det stemmer. Nei, det her er i øving 3 som jeg har jobbet med nå, der er det også en oppgave av den typen der, og i en fotnote der så har jeg sagt at se gjerne på eksempelet i kompendiet, for der blir det en sånn fondoppgave der dere er ansatt i et finansselskap og skal regne på sannsynligheter i den sammenheng. Spørsmål? Er noen som har spørsmål i forbindelse med kombinatorikk? Hva synes dere om kapittel 3? Nå er vi faktisk ferdig med kapittel 3. Hva synes dere om kapittel 3? Er det vanskelig? Noen sier ja, noen sier nei. Øving 3 skal dreie seg mye om det her da. Kombinatoriske sannsynligheter. Som den av dere som går økonomi og revisjon og regnskap kan typisk komme bort i sånne ting. Skal vi gå til neste kapittel? Betinget sannsynlighet på side 95. Kapittel 4. Betinget sannsynlighet. Er det noen som vet hva betinget sannsynlighet er, eller har en intuisjon hva som ligger i begrepet betinget? Ja, det er visse forutsetninger som gjelder, som vi kan ta utgangspunkt i, som vi vet har skjedd. Det er helt rett. Så hvis vi har noe tilleggsinformasjon, og det har vi ofte, akkurat sånn som det riktig blir sagt her, tilleggsinformasjon, om noe som har skjedd, så kan denne informasjonen være nyttig i forhold til at det vil påvirke sannsynligheten for. Så litt for enkelt sagt, og jeg tror det også er generelt riktig, at jo mer vi vet av relevant informasjon, jo mer presis og mer presis sannsynlighet kan vi komme frem med til slutt å predikere.
Og det vi skal ta hensyn til nå, og la oss I den sammenheng faktisk gå rett på et eksempel, for jeg tror det kanskje det enkleste. Betinget sannsynlighet, og vi på side 96, og går på et eksempel 1 om bankkunder. Eksempel 1. Bedriftsdivisjonen ved Sparebanken Møre deler inn sine kunder I gode kunder A og dårlige kunder A not. I tillegg deles kundene inn I de kundene som har stor omsetning B og de som har liten omsetning B not. Den totale bedriftsmassen som Sparebanken Møre har gitt ved følgende tabell. Så her oversikten over kundene til Sparebanken Møre. Og vi ser gode kunder, det kaller vi A. Og du ser begrepet begivenhet som vi har definert, det ganske vidt. Og I dette tilfellet så en begivenhet A, gode kunder. Og dårlige kunder, det altså en kunde som ikke god. Så det A not. Så når vi har en sånn grov indeling av bare gode og dårlige, det klart at det et mellomskikte her, men la oss si at vi veldig streng, da, og enten så det god, eller så det dårlig, da det veldig hensiktsmessig med sånn not-notasjon. Og hvilken setning det første som slår dere da? Komplementsetninga. For enten I dette tilfellet her, da, når vi har bare to kategorier, enten så det en god kunde, en dårlig kunde. Så hvis vi vet at du en god kunde, da sannsynligheten for at du en dårlig kunde en minus. Ok. En tilfeldig bedrift velges fra kundemassen, da sannsynligheten for, og så skal vi regne ut noen sannsynligheter. Så det som skjer nå. Nå har vi totalt 66, ser du kunder. Og la oss si at vi putter alle de 66 kundene, ser på dem som kule, putter dem ned I en urne, og trekker tilfeldig. Det situasjonen. Så vi nødt til å gjenkjenne situasjonen som, og det kanskje det første og det vanskeligste med oppgaven, at vi må gjenkjenne situasjonen som en telleoppgave, og som kan modelleres ved urnemodellen. Så nå har vi en modell og et maskineri, et matematisk eller sannsynlighetsstatistisk maskineri, til å kunne angripe denne oppgaven her, når vi starter med å greie å gjenkjenne situasjonen, at jo, den her den kan med god tilnærmelse modelleres med urnemodellen. Og det kanskje det vanskeligste med oppgaven å erkjenne det. Man la oss si det da, å regne for eksempel P av A, som fortsatt lik antall gunstige, delt på antall mulige. Og vi kan egentlig kanskje starte da med å bare se på tabellen først og fremst, og bare velge ut derifra. Og da ser vi at antall gunstige på A, det 34. For det altså 21 pluss 13, som 34. Så du ser dette her egentlig faktisk bare en telleoppgave. Og formelen vi bruker dette. Vi bruker ikke binomialkoeffisienten her. Dette bare en ren telling, for her situasjonen annerledes, for vi får oppgitt en tabell. Og når vi får oppgitt en tabell, for eksempel, det kan være en spørreundersøkelse, så dette resultatet fra spørreundersøkelsen, og som vi har delt under I kategorier, da det faktisk bare å bruke den formen her. Og det totale 66. Det ser vi det totale antall kundemassen deres på bedriftsdivisjonen. Så jeg setter inn I kalkisen og får 52%. Ok. Så dette her velkjent stoff, og det kjenner vi. Og jeg vil nå også regne bare på P av B,
for at vi trenger den til senere. Og den akkurat som før, det gjør vi ganske raskt. Antall gunstige. Del på antall mulige. Og her har vi oppgitt tabellen, så den veldig enkel. Og vi ser det at det 36. Del på 66 fortsatt. Og det 0,55. Sånn. Da har vi funnet det, og det sannsynligheten for at hvis vi putter alle 66 kundene ned i en stor urne, trekker en tilfeldig kunde, så det 55% sannsynlighet for at den kunden en kunde med stor omsetning. For det her stor omsetning. Og det her var... Det här var en god kunde, ja. God kunde. Så la oss nå prøve å regne ut og-sannsynligheten. Vi skal bare gjøre det her først, og så skal vi regne en betinget sannsynlighet, og så skal vi vise det til slutt at det flere måter å komme frem til den betinget sannsynligheten på. Og for å komme i den posisjonen og illustrere det faktum, så må vi regne gamle, velkjente, individuelle sannsynligheter først. Og sannsynlighet, du både A og B. Fortsatt så det antall gunstige delt på antall mulige. Og hva antall gunstige på både A og B? Ja, det ser vi. Det 21. Delt på 66 fortsatt. Og det altså 0,32. To strekk foran og to strekk bak. Så vil jeg avslutte timen med å bare ta den betinget sannsynligheten. Som hovedtema. A gitt B. Er det noen som vil... prøve å gi meg en urnefysikalsk tolkning på hva slags situasjon det der tilsvarer, med betinget sannsynlighet A gitt B. Yes! Du har tatt ut alle de kundene med stor omsetning og lagt dem i en egen urne. Så la oss si det at dette er en ny urne, og her er det bare B, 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 og B. Så vi har tatt ut da, for den store urna, så la oss si at det store urna er her da, som har hele greia. Her alle sammen. Og her det både A og B. Men så tar vi og filtrerer ut dem, og tar bare alle B-ene. B, B, og så her en A, og her en A. Og så tar vi bare B-ene, og flytter dit opp. Slik at vi vet at vi har en ny og litt mindre urne. Med bare bjørnar. Det betyr at de kundene som i denne urna, det kunder som bare har stor omsetning bjørnar. Og så skal vi foreta en trekking fra denne urna, fra denne lille urna, i stedet for hovedurna. Og det en annen situasjon. For da ser vi at her, så blir det, når vi skriver den her, så det altså antall gode kunder A med stor omsetning. Med stor omsetning B, delt på, og hva det totale her nå? Det antall med B. Slik at det totale her bare antall med stor omsetning, og det kan vi se derifra hva det 36. Så det betyr at den her 36, og hvor mange det her? 66, det stemmer.
Nu må jeg dessverre viske litt her. Dere får se på YouTube hvis det noe dere ikke fikk skrevet ned. Og nå ser vi den her antall gode og med stor omsetning. Hva det? 21, stemmer. Så det faktisk det samme som før. Men, hva den her for noe? Den 66? Den 36. Og da får vi et annet svar. La oss gjøre en overordnet avsluttende diskusjon for å se om det her svaret rimelig eller ikke. Om vi tar for den store urna, som jeg visket ut av det svaret, så var 66 i tallet, og skal prøve å få ut en A-kunde, så sannsynligheten for det 52. Gitt at jeg vet at kundene mine har stor omsetning, at det bare er store omsetningskunder her nå. Så ser vi da at å trekke en god kunde blant dem med stor omsetning har en større sannsynlighet. Hva den økonomiske konklusjonen og tolkningen av dette numeriske resultatet? Hva den økonomiske tolkningen av dette numeriske resultatet? Hvis du vet at kunden har en stor omsetning, da større eller mindre sannsynlighet for at også den kunden en god kunde? Den større. Så det flere gode kunder blant dem med stor omsetning. Der har du de fleste gode kunder. Så hvis du har stor omsetning, så det større sannsynlighet for at du også en god kunde. Det det dette her betyr i en økonomisk tolkning av det numeriske resultatet. Ja. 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 Ja, delvis. Altså, la meg prøve å gjenta spørsmålet da. Du spør å finne gode kunder her. Den her sannsynligheten, skal vi se, hva er det denne du lurte på? Ja. 2166. Og skal finne A og B. Så det her betyr da, jeg ikke helt sikker på om jeg forstod spørsmålet da, men det jeg kan si her, det da at her du både en A-kunde og en B-kunde. Altså når det 21 stykker, har både stor omsetning og en god kunde. Slik at det tallet her på en måte og. Jeg litt usikker på om jeg forstod helt spørsmålet. Slik at når vi skal finne og-sannsynligheten, så må vi finne hvilken kunde både en god kunde, og har stor omsetning. Og når vi skal finne sannsynligheten for en kunde som både en god kunde og har stor omsetning, så ser vi fra tabellen at vi har 21 sånne kunder, som både god kunde og har stor omsetning.
Det 21 sånne veldig gode kunder som har veldig stor omsetning. Og når vi da skal finne ågsannsynligheten for det her, den ågsannsynligheten, så må vi finne hvor mange kunder er både god og har stor omsetning, 21. Og totalt i urna vår, totalt antall kunder som hele Sparebanken Møre har, er 66. Da blir det 21 delt på 66. Jeg ikke helt sikker på om jeg svarte på spørsmålet, men vi kan prøve å se på det litt i neste time, og så tar vi et friminutt.